Ja, da har jeg fått høre at du var en suveren trener av selveste Inge André Olsen. Hvordan ser du på, hvordan var det å være trener for han? Det var alltid moro. Han har alltid hatt en kjempe iver etter fotball. Det jeg husker han aller best som, det var vinnerviljen hans sin. Helt ifra han var 7-8-9 år gammel, så har han alltid ville vinne fotballkamper. Og ja, det har alltid vært det viktigste for han, hele tiden. Han var jo stort sett mye større enn alle andre, og vi fikk ofte, og spesielt en episode på en turnering i Danmark fra et tysk lag som vi slo, jeg tror vi slo de 6 eller 7-1. De hadde vunnet alle kampene sine frem til da i den turneringen, men ble knust av oss, og det var en og alene Inge André sin fortjeneste, for han rydda opp alt som fanns i forsvar. Men etter kampen så kom den tyske treneren bort til meg og ga seg ikke før han fikk se fødselsattesten til Inge André, for han var helt sikker på at han ikke var, at han ikke holdt aldersnivået, men at han var mye, mye eldre. I tillegg så vant vi jo Norway Cup med dette laget når de var 14 år gamle. Det var jo riktig nok et søgnelag, men det får jo våge seg. Men da i finalen så spilte vi mot Pequinhos fra Brasil. Og da, hvis ikke jeg husker helt feil, så var det Inge André som skårte det avgjørende målet. Og det tror jeg, han sa vel det her i stad, at det var et av de største øyeblikkene i livet sitt. I hvert fall på aldersbestemt fotball. Hvordan føles det å ha trent et lag som vinner Norway Cup? Nei, det er selvfølgelig kjempegøy. Og det, den opplevelsen det var når jeg var 19 år gammel, inne på Bislett faktisk, spilte vi finalen, så det var helt, det er helt ubeskrivelig. Jeg tror det må være som å vinne cupfinalen.